Når du spiller lyntoto, så velger du selv det beløpet du ønsker å spille for. Vi setter opp en kupong så nært det beløpet du ønsker, aldri over. Men hvis du ønsker å fylle ut din egen kupong, da det slik du finner ut prisen. Du tar bare antall hester i hvert løp og multipliserer med hverandre. Og prisen regnes ut automatisk. Enten du velger å ha spillkonto eller å spille uregistrert, og der du betaler fra gang til gang, foregår betalingen på en trygg og sikker måte via din egen nettbank.